Hei alle sammen, og velkommen til denne visningen. Vi på Nasjonalmuseet tok kontakt med Vega og spurte om de kunne tenke seg å ha denne samarbeidsvisningen sammen med oss. Og de sa ja med en gang og kastet seg rundt og fikk til dette på veldig kort tid, så vi er veldig fornøyd med det. For vi, som dere vet, vi har jo ikke åpent på Nasjonalmuseet enda. Vi åpner 11. juni 2022, og da kommer vi til å ha et filmprogram hver tirsdag. Så dette er på en måte en liten test for å se hvordan det funker, og da vil vi ha faglige samtaler i forkant av film, og så filmvisning etter det. Ja, det blir gøy. Og sammen med oss her i dag for å snakke om Skrik og props og litt diverse moro, har vi Kristin, skrekkfilmblogger. Vi har Hedda, som er rekvisitør. Og Eilif, vår egen kurator på Nasjonalmuseet. Velkommen. Ja, hei alle sammen. Velkommen. Vi skal se en filmklassiker her i kveld. Det blir veldig gøy. Og først så skal vi tre snakke litt sammen. Men jeg kan jo si da at den direkte foranledningen for at Nasjonalmuseet tok kontakt med Vega Scene for å ha en sånn visning av Scream fra 1996, det er jo selvfølgelig at vi i Nasjonalmuseet har jo Edvard Munchs berømte maleri, malt i 1893. Og disse Skrik-filmene kan jo ses som en del av virkningshistorien til dette her veldig kjente, berømte maleriet. Men historien er kanskje ikke så enkel, og det skal vi snakke litt mer om senere. Men jeg kan jo si da at når museet åpner 11. juni nede ved Rådhuset og Aker Brygge, så er det jo veldig mye spennende dere kan glede dere til. Men en ting er jo da at Munch nå får 2 saler i det nye Nasjonalmuseet, så det blir en virkelig stor greie. Og da kommer Skrik til å være et av hovedverkene dere kan se der. Jeg hadde bare tenkt litt før vi setter i gang samtalen vår, så tenkte jeg å si noe om dette med at filmregissørene er jo på en måte kunstnere, og jeg tror kanskje Edvard Munch, hvis han hadde levd i dag, så hadde han kanskje vært regissør. Det som i hvert fall er sikkert er at allerede i 1927 så kjøpte Edvard Munch seg et filmkamera. Men de filmene han lagde, det var ikke helt Wes Craven-nivå. Det er helt sikkert. Det var ganske abstrakte, kjedelige greier. Men det er jo Munch-museet som har de filmene da, så det har ikke vi i vår samling. Men jeg tenkte å spole, eller først skal jeg si litt om filmen. Jeg vil tro at de fleste av dere som er her kanskje har sett filmen før, men kanskje noen ser filmen for første gang. Men det handler jo da om en liten småby i California og denne her skumle morderen Ghostface som kommer og plager disse her ungdommene. Og der ser dere jo den ikoniske maska fra filmen. Men jeg må bare avsløre at jeg kan veldig lite om film, så jeg skal fort spole videre til ekspertene her. Men jeg kan si at i 1996 så ikke jeg Skrik-filmen, det vet jeg. Det skal vi høre flere om som så filmen da i 1996. Men jeg har et minne av den Ghostface-maska. Og det er barnebursdag på Lillehammer. Og det er barn som leker i hagen, og det er sånn vannspreder som går. Masse latter og moro. Og så plutselig så kommer storebroren til Helge løpende etter meg med full sånn Chicago Bulls-kit, skikkelig 90-talls, og med Ghostface-maska, og jager meg rundt huset. Så det er liksom min tilknytning til filmen i 1996. Men Kristin, du, hva slags forhold har du til skrekkfilm og til denne filmen her fra 1996? Ja, jeg var veldig opptatt av skrekkfilm fra jeg var veldig liten. Fordi jeg ikke fikk lov å se skrekkfilm. Aldri. Jeg tror faktisk jeg fikk lov å røyke før jeg så skrekkfilm. Så der har du jo psykologien der. Den første skrekkfilmen jeg så, altså det vil si gjennom dørsprekken, det var Night of the Lepus. Det er da kjøttetende kaniner. Store. Spiser folk. En liten by. Og det morsomme med den, eller litt sånn fun fact da, er at der er jo Janet Leigh har en av hovedrollene.
Jeg tror ikke hun snakker så mye om den filmen. Men hun har en hovedrolle der, og Janet Leigh jo altså hun som ble drept i dusjen i Psycho. Som jo da moren til Jamie Lee Curtis, som blir referert til veldig mye i Skrik. I alle filmene, tror jeg. Som Scream Queen. Så jeg var 14 år da Skrik kom på kino. Timingen var flawless. Så jeg og min Nokia 318 pluss svær som et fjell dro på kino. Det rare at jeg husker ikke så mye av filmen der og da, men jeg tror jeg så den 97 ganger etterpå. Og ble også veldig opptatt av å vise denne filmen videre. Jeg tror faktisk jeg også siterte jeg siterte og simulerte for klassen min hele åpningsscenen fra ende til annen. For dette synes jeg var pensum, rett og slett. Men hva med deg? Hvor gjemte du den telefonen? Altså, den var jo... Du kunne drepe en voksen mann. Bra. Så. Tidlig mordvåpen. Jeg liker det. Ja, det var mitt mordvåpen. Altså, min introduksjon til Skrik, det var jo nesten helt motsatt enn til din. Fordi at jeg var jo den 7 år gamle jenta som fikk lov å se whatever. Og jeg var den som smuglet liksom den videotapen til folk som Kristin. Så de kom på døra mi, og så var det sånn, hei, har du Secret Garden? Og så har du den der morderfilmen. Og bare sånn, ja, du skal få Secret Garden og den morderfilmen. Tok du penger for det? Eller dumle? Jeg har aldri vært en businesswoman. Jeg synes det bare var så gøy å dele akkurat det som du gjør. Og der var det jo iconic shit som bare var utrolig formativt. Men apropos ikonisk, så tenker jeg på den der maska som vi har fått med her i dag, som med i filmen. Og det jo liksom både Munch-museet og vi i Nasjonalmuseet, vi snakker mye om at den maska og filmene inspirert av Munchs Skrik. Men Hedda, du jo rekvisitør og kan veldig mye om disse her greiene her. Stemmer det? Det... Ja, det jo som du sa i begynnelsen, det ikke så enkelt. Da de først skulle lage filmen, så var det jo veldig mye snakk om denne maska, hvordan skal den se ut, hvordan skal det føles, og hver eneste gang vi rekvisitører eller kostymører var det jo mest i denne sammenhengen. Så vil vi jo få nøyaktig riktig stil. Og noen ganger så skjer ikke det før du faktisk bare ser det. Du kan prøve veldig mye og gjøre skisser og alt sånt, men hvis du tilfeldigvis kommer over noen ting, så kan du bare hooke deg på det, og spesielt regissører. Og da var det på en location scout, som betyr at de drar og befarer steder som de har lyst til å filme. Da dro de til en gammel Hitchcock, når jeg kommer Janet Leigh tilbake igjen. Går til en gammel Hitchcock location og tenkte, shit, her kan vi kanskje filme, lage et av husene, enten der hvor Casey eller hele festen på slutten skal være. Og nede i en kjeller der, så var det en boks, og der ligger maska, som en ekte Halloween-maske. Sånn som det refereres til i filmen at den Og Craven var bare sånn, shit, det der ser jo ut som Skrik, altså Munch sin Skrik. Det jo helt fantastisk. La oss ta den som inspirasjon. Så fortsetter de og prøver å jobbe med den. Helt til de finner ut at det går ikke an at det noe annet. Det må bli den maska. Vi må få rettighetene til den. Men da det jo sånn at da har jo det blitt hengende igjen også, for dette jo så ikonisk fjes, og alle sammen kjenner det igjen, og det jo så universalt her. Ja, selvfølgelig det Skrik-maska. Men hun som originalt designet maska for denne Halloween-shoppen som heter Fun World, hun har i etterkant kommet og sagt at sorry Mac, altså det ikke Munch. Hun var inspirert av Max Fleischer cartoons, som disse gummi Betty Boop scary shit liksom, som du kanskje kan se på YouTube nå. Men det jo slående da, at den så universal, at Munch har også klart å fange noe så ekstremt, altså noe med det indre og det ytre da.
som alle kjenner igjen i. Altså, var bare med en gang det der var Skrik. Ikke sant? Og det jo som sagt, jeg så ikke filmen i 1996, men akkurat den maska av den fikk jeg oppleve. På godt og vondt. På godt og vondt, ja. Virkelig. Men du har sett filmen? Ja, nå har jeg sett den, for jeg har forberedt meg. Jeg har drevet og prokrastinert de her dagene og skulle skrive noen notater til den samtalen her, så nå har jeg sett Skrik 1, 2 og 3. Og det jo helt fantastiske filmer. Virkelig. Ja, en ting som kjempemorsomt med de filmene jo hvordan eller når Wes Craven lagde denne filmen i 1996, så var det en slags sånn revival av hele sjangeren. Og det gleder jeg meg til at dere kan fortelle litt mer om. Men jeg tenkte vi kunne begynne med hun Casey fra åpningsscenen i filmen. Hun jo en av de ikoniske damene i Skrik-filmene. Og Hedda, jeg har lurt litt på dette her. Eller du nevnte når vi hadde en liten samtale at det her med kvinner i skrekkfilm, det jo en greie. Og ja. Ja, det jo en greie, fordi at det jo veldig få filmer kvinner også har hovedroller. Men så har de jo spesielt slashere da, hatt en historie som de refererer til i Scream. Med at de blir jo gjerne litt utnyttet. Og det noen som har sex, eller det noen som litt promiskuøse, så må de jo drepes. Og så kom Skrik, og så plutselig var det sånn at på hvert fall denne slasher-sjangeren, at de kunne være så selvbevisste at kvinnene kunne ta litt mer kontroll, og ta kontroll over sin egen film, sånn som de sier. Og plutselig så var ikke kvinner bare en rekvisitt lenger som kunne drepes og mishandles og flyes rundt. De kunne prøve å ta igjen da. Og det kan du jo se spesielt i denne filmen. Det jo helt fantastisk hvor mye de gutta blir banket opp gang på gang. Altså, det på grensa til slapstick innimellom. Altså, Scary Movie gjorde jo det riktig. Det var jo helt... Jeg har faktisk problemer med å skille Scary Movie og Scream. Merker jeg per i dag. Så tenker jeg, var det der Carmen Electra? Nei, vent da. Silikon ut? Nei. Å nei, det var den andre. Så, ja. Absolutt. Det jo litt med oss som vi som var barn på 90-tallet, at da skjønte man ikke at det var hvor slapstick det var. Men, ja. Men det jo akkurat det som... Ja, det noe sånt. Ja, den sjangeren fikk jo en vitamininnsprøytning når Scream kom. Og det var jo også på en måte... Altså det var på grunn av at de ironiserte hele sjangeren. Altså Wes Craven gjorde den genistreken at han kom publikum i forkjøpet. Eksempelvis en av mine favorittreplikker helt i starten jo når Drew Barrymore sier «Hello!» og morderen bare you should never say hello, ikke sant? It's a death wish. Kan like gjerne komme ut her og undersøke en rar lyd. Og da bare, ok, dette en litt annen type film. Nå kan alt skje. Så det var helt klart noe nytt som skjedde der. Ellers så jo det som så gøy med Skrik da, for min del, jo at det jo en eneste lang reise i referanser fra ende til annen. Så hvis du liker sjangeren, så det jo så uendelig mye her å like. Det jo, altså jeg nevner i fleng, Black Christmas, Halloween, Psycho, Fredag den 13., Nightmare on Elm Street. Altså Wes Craven sine filmer. Altså han tok jo sine egne han filmer tok jo og bare veldig sa, mange av sine egne. Dette gøy? Ja, la oss gjøre det gøyere. Ja. Det litt mindre kjente, sånn som Deep Red og Are You in the House Alone? Og Dementia 13 og litt sånn annen snacks. Men dere som elsker disse her filmene og kan så mye om dem, føler dere at hele den skrekkfilmsjangeren egentlig har fått den anerkjennelsen det fortjener? Altså det jo det har jo vært litt sånn bånd i bøtta egentlig sjanger sånn. Jeg merker det at jeg får ofte litt sånn du driver og ser de drittfilmene enda liksom. Når skal du skjerpe deg? Det ikke noe kunst med dette, ikke sant? Nei, det bare, altså, hallo, ikke du mor og burde tenke på viktigere ting? Men du har jo Freddy Krueger på putene i stua, har du ikke? Jeg lærer jo min datter alle disse her så hun kan jeg har en pute med Fred, altså de store da Freddy og Michael og It, altså Pennywise, så øver vi på dette hver kveld.
Dere tror jeg tuller, men jeg gjør ikke det. Jeg kan også nevne at det Kristin sin maske vi har foran her. Så vi Den er min og bare min. Original. representative. I'm bringing it back. Ja. Men Hedda, du er jo rekvisitør, og her har vi noen sånne hustelefoner, for eksempel. Det er jo ganske viktig i filmen. Det er en del sånne rekvisitter som er ganske ikoniske i Skrik. Ja. Altså når du snakker om time loop, altså og refererende og alt, det er jo disse telefonene som er utrolig gøye å se på i etterkant. For at hvis jeg har sett filmen før, spoiler, kjæresten til Sydney kommer etter en veldig sånn intens scene, kommer han plutselig på døra og sånn, oh, it's just around the corner, og så faller en telefon ned i sakte film på bakken. Han har en telefon! Og alle sammen bare, oh my god. Han har en mobiltelefon! En cellular phone, som de kaller det. Og det blir the prop akkurat i det øyeblikket. Det er bare sånn plot twist på plot twist. Er det han? Det må jo være han. Han har en telefon. Hvem har en telefon? Og så blir det en helt greie. Hvem ringte du? Nei, jeg ringte faren min. Hvorfor ringte du faren? Altså, det blir så omstendelig. Politiet sier jo faktisk også hva gjør egentlig du med en mobiltelefon? Og så kan du tenke deg hvis du hadde spurt hvem som helst person om det i dag. Altså spedbarn sitter jo med iPad liksom. Men alle sammen vet at spedbarn er jo litt dodgy allerede. Det er ikke helt Ja. Men nå, ikke sant, når jeg har prokrastinert når jeg har forberedt meg til samtalen med dere, så har jeg sett Skrik 2 og 3 og så videre. Og der er det den her Stab-filmen som lages i toeren, basert på hendelsene i Skrik nummer 1-film, så det er jo helt sånn film inni film, a dream within a dream within a dream. Ja, helt. De viser jo hele den telefonsamtalen med Drew Barrymore bare med en ny skuespiller også. I Stab-filmen. I Stab-filmen, og hvor de stripper det ned med bokstavelig talt. Altså hun har på seg mindre klær. Hun har på seg alt hun kommer vel ut av dusjen. Så her er det egentlig. litt dummere. Og så er det litt dummere, og hun gjør alle de feile tingene som vi blir introdusert til tidlig i Skrik, som hun ikke skal gjøre. Altså det første Sydney gjør, det er jo det å løpe til utgangsdøra. Fakten er låst, og da må jeg løpe opp likevel, det som jeg nettopp sa at jeg ikke skulle gjøre. Så du får jo lært også veldig mye om skrekkfilmsjangeren bare ved å se på Det er pensum i skrekkfilm. Pensum. Absolutt. Men apropos props, da, det stab og kniv er jo en veldig viktig greie i disse filmene. Ja, og jeg tenkte på det med kniv versus for eksempel pistol. Da. Jeg tenker at det med å bli drept med kniv eller et stikkvåpen er jo på en måte, føler jeg i hvert fall, er jo en mye mer intim og sjelsettende måte å dø på. For da har du kan ikke stå på avstand og drepe noen med kniv. Da må du helt Så det blir mye intimitet i den filmen vi skal se nå. Og kanskje litt sånn øyekontakt og hele den penetreringsbiten og altså en Her slags snakker vi voldtekt. feminisme 101 også i skrekkfilm. Bare merk dere. Intim måte å dø på. Men det er noe du sier der. Også det med å bruke kniv, det er jo et aktivt valg som de har gjort. Ikke sant? Det med intime, og det har jo noe med liksom pseudovitenskapelige eller psykologiske greiene. Det er at de har jo en motivasjon, disse gutta. De vil jo ta hevn. De vil jo bare ha en unnskyldning til å drepe disse frustrerte smågutta. Og så ender de opp med at de blir skutt. Og så tenker jeg nesten alle andre filmer så blir de faen meg skutt. Altså bort fra Stu da, som får en TV over seg, men den metaforen kan vi ta en annen gang. Ja. Ja, vi gjør kanskje det. Jeg tror nesten alle blir skutt. Men det her med også en ting i Skrik, da så er det først og fremst kniven. Men i en del av de andre skrekkfilmene som kommer etter Skrik og sånn, så er det jo veldig mye greier med at det er jo ikke alltid bare stikkvåpnene som er det farlige. Det kan være helt Nei, det er jo som med telefonen. Den er farlig. Ja. Den er kjempefarlig. Jeg har et godt eksempel på det, og det var når The Ring kom, eller Ringu da, fra 1998 tror jeg. Og jeg hadde en sånn kjempestor TV da. Altså Sadako hadde plass inni den TV-en. Og så hadde jeg også en sånn VHS-spiller. Så gammel er jeg. Og den var sånn at den skrudde seg av altså en halvtime etter at på en måte filmen var ferdig. Så skrudde den seg av, og så matet han ut kassetten.
Kan du tenke deg? Når da hadde jeg rekt å skru av lyset og legge meg til rette, og så hører du bare, ok, nå kommer det. Jeg holdt på å dø. Jeg bare ventet på det lange håret hennes i fleisen, og horror. Ja. Men det litt sånn når hverdagsobjekter også blir farlige, og det jo Skrik også veldig flink å påpeke at dette jo veldig altså, trygge, velfungerende, tilsynelatende rike, hvite ungdommer. Og alt de ungdommer på den tiden likte å gjøre, det var å snakke i telefonen hele dagen with their MTV og alt det der. MTV. Ja, og så blir dette igjen farlig da. Det synes jeg supergøy når de klarer liksom å se historien i film også, disse dyppene, at når kan det neste ting bli farlig? Det VHS? Er det genseren din? Den veldig grønn. Ja, ikke sant? Men det neon tilbake, så plutselig kommer det en sånn neon kommer til å drepe deg. Men en ting jeg tenkte på her da, med den maska som så ikonisk, og det der at den ble funnet når de var på en sånn location leting, så har jeg tenkt på at en ting i det nye Nasjonalmuseet, dette høres kanskje litt på siden ut, men der stiller vi også ut samtidsdesign, og de rommene som har moderne design der, de kan gi også noe av den samme følelsen som jeg får av å se Skrik, som den 90-talls nostalgien. Det noen av de montrene som helt utrolig kule. Og også det der, måten man velger ut de gjenstandene som skal stilles ut på et museum, jo ikke alltid så nødvendigvis så veldig mye mer gjennomtenkt og planlagt enn dere, når dere på sånn jakt etter rekvisitter til filmer og... Nei, men jeg skal gjøre litt sånn trade secret. Det det ikke nødvendigvis hos oss heller. Når vi drar ut og leter etter ting, og spesielt i Norge, så har vi ikke så veldig mange ting som heter prop stores. I utlandet så det sånn at skal du ha mid-century modern furniture som ser ut som akkurat den tonen, så går du til den shoppa eller den personen. Her i Norge så må du sette opp en nettverk, og det jævla mye leting i garasjer og locations, og da finner du disse gullklumpene da, sånn som da de gjorde med den maska. Og det veldig at du vet ikke før du der ute, og det å huke inn ting, og alt skal jo være tidsriktig, så du må jo bare enten dra på dødsbo, eller spørre pent om du får lov å komme inn til en eldre dame som kanskje du vet har bodd der ganske lenge, og være over på en kaffe, og så må du skaffe connections, og så får du kanskje... Det akkurat det samme som når vi skal fylle de monterne i rom 21 i samlingsutstillingen. Ja. Altså, de kaffekoppene du har tatt opp gjennom året, jeg vet. TV-en til Ole. Så det veldig mye tilfeldigheter da, kanskje, som med alt. Jeg tenker på liksom maska til Jason, Michael... Men det fortsatt gjennomtenkt. Altså, det litt sånn magi ved det. Det jo filmmagi. At du har en idé, og så det ikke satt før det satt. Men kommer du over noe, og du vet at det det, så skal du snu og himmelen og betale millioner i royalties eller rights, bare for å få det til. Og det funket jo. Altså, det ble jo en av de mest ikoniske maskene som noen gang har kommet på skjermen. Men det der med nostalgi som du snakket om, det ser jeg jo litt sånn nå på, det kommer veldig mye tilbake. Du har liksom Matrix og Resident Evil, hvis noen husker det, og Ghostbusters, der har du vel, jeg har ikke sett den, men jeg tror liksom det barna til de originale. Reboot, revivals. Ja, loopen, akkurat sånn som, ikke sant, moter og trender og... Det siste jeg hørte nå at nå engangskamera på vei tilbake. Det liksom dagens ungdom. Og polaroid. Og men hvorfor tror dere det? Hvorfor kommer det nå? Det fordi... Altså, vi kunne jo se det spesielt da det begynte sånn Stranger Things kom på TV. Det var jo fordi at de som vokste opp på 80-tallet, og det ser vi med Ghostbusters også, har en sånn forkjærlighet, og nå får de lov å lage film. Og folk lager jo gjerne film og lager kunst av de tingene som inspirerte og var liksom formative før i tida. Så nå kan du si at de som vokste opp på 90-tallet, oi shit, nå har de mulighet til å lage kunst de også. Så nå kommer jo det inn mote, inn stil, ikke sant? Og så bare jeg må bare holde på den indie-bollesveisen min fra 2002 et par år til. Så, altså, please, men bare vent, nå kommer det veldig, veldig lave bukse. Ja. Så du må bare strap yourself in, boy, for nå kommer det. Hold deg fast. Og altså, frykten for de lave buksene, den er real. Altså, jeg føler den. Jeg kommer til å holde på høye liv i
5 år til. Ja, nei, ellers er det bare litt sånn fun fact på slutten er jo at Skrik faktisk tjente det var den som tjente mest penger, altså av slasher da, selvfølgelig. Da har du det med sjangeren igjen. Den tjente mest penger i verden fra 1996 til 2018. Så det er ganske sykt. Det er 22 år. Det er sykt. Det var jo et Skrik-bilde som ble solgt for jeg husker ikke hvor mange 100 millioner det var her for et par år siden. Igjen, noe som er helt på siden, men som jeg sier fordi jeg er kunsthistoriker og ikke har noe peiling på film, så er det jo det at en ting som har fascinert meg veldig da, når jeg har sett disse filmene igjen nå, er jo hvordan de refererer til andre gamle skrekkfilmer. Og når det kommer til Skrik 2 og 3, hvordan de refererer tilbake til Skrik 1, og også mottakelsen og resepsjonen. Altså, det er veldig, veldig fascinerende greie. Altså, til og med i 3, som jeg så her forleden dag igjen. Det er så utrolig gøy også som filmskaper, for at de går rundt på sett. De går rundt, de har laget og gjenskapt hele jævla settet fra nummer 1. For å filme Stab. For å filme Stab. Og så går du gjennom en sånn traumegange, ikke sant, hvor hun ser... Det skjer vel det samme igjen inn i huset og opp trappa. Og hvor Tatum som blir knust i den der garasjegreia med alt for sterk motor. Altså det er så utrolig gøy, for at du ser i 3, der var den greia, og så ligger det ølglass på bakken. Og som filmlik, men også min jobb ville jo vært å strødd de der glassgreiene under og sett best jeg har gjort det hele dag. Altså, jeg får betalt for å gjøre det her, for å strø glass og lage filmhistorie. Det er jo så utrolig gøy å bare candy i alle disse filmene. Det er masse candy. Det er Ghostface, jeg bare kom på når du snakket om Tatum. Fordi Ghostface blir faktisk bare sagt 1 gang i hele den første filmen. Og det er når Tatum sier "Please don't kill me, Mr. Ghostface. I want to be in the sequel." Ja, altså... på en måte er det jo bra at de gjorde den om, men jeg har en forskjellighet for den originale navnet som maska ble gjort, altså som maska ble tildelt da den ble solgt i faktiske Halloween stores. Og det var Peanut Eyed Ghost. Den er jo egentlig det, Peanut Eyed Ghost. Don't kill me, Mr. Peanut Eyed Ghost. No, I don't want to be in the sequel. No, ok. Og så skulle en annen ting. Kjortelen skulle jo være hvit. Men ja, kan du tenke det? Men så synes de det lignet for mye på Ku Klux Klan. Men har dere sett den nye Skrik-filmen da? Det har jeg. Nettopp, fordi at jeg tenkte på det her med teknologi og sånne der hjemmetelefoner som er så viktig i den filmen. Og det her med vi snakket om med mobiltelefonen. Så liksom, hva hadde vært liksom i dag hvis man skulle brukt liksom... Vi snakket vel om TikTok Killer. Klinger fint det. Ja, hvis du får rettigheter til å bruke TikTok, så det. kjør du på med det. Jeg har jo kjørt på med Slenderman og hele den greia, så alle prøver jo seg for at de får jævla mye penger av å lage lavbudsjett skrekkfilm, og så ser alle sammen det. Akkurat som Paranormal Activity. Den største tingen som noen gang skjedde i film. Ikke sant? Men det var i sted så skulle jeg si et eller annet som var så på siden fordi jeg var kunsthistoriker, men det sklei jo bare helt perfekt inn i en sånn filmsamtale. Men det jeg skulle si, det var jo faktisk at det her med et selvrefererende univers, det har jo faktisk akkurat sånn jobber Munch også. Han utvikler i 1890-tallet alle disse her ikoniske Skrik, Madonna, Melankoli, og så bruker han de om og om igjen i rare nye sammenhenger når han er 40 år og 50 år og 60 år gammel. Men han er litt sånn som George Lucas, er han ikke det? Han ser på en greie og sier sånn, nei, gjør det om på nytt igjen, og så får ingen se, eller... Oi. Hva er det her? Hallo? Ja, men nettopp, ja. Men filmtrivia, nei, men jeg kan ikke noe om film, så det blir bare veldig greit. Så det tror jeg ikke vi kan... Ok, så vi skal bare kjøre i gang og sette i gang med filmen, er det du sier? Men greia er den at vi har jo rigget til med litt bord og sånn, så det må vi rydde ned og sånn, så det tar sikkert 5 minutter, men kanskje sånn rundt... Hvem er det? Det er Ghostface, nettopp. Det var ikke Peanut. Nei.
Ja. Nei, men da setter vi i gang filmen 15:15. Nettopp. Det ikke kleint i det hele tatt. Veldig bra. Da ses vi alle sammen. Filmen begynner 15:15.